Luk. Hej så, hyggeligt. Hej så. Yes, vi er på vei til Spa, Belgia, for å kjøre løp. Tatt en liten stopp i Smøgen, som dere ser her. Og har endelig fått min nye hjelm, som jeg tenkte jeg skulle vise dere. Det er det nye designet for sesongen. Kjørt norske flagget med Norway tekst over her. Og siden jeg ble kalt The Viking, så har jeg slakt inn Thors hammer. Ja, et lite image som er kult å ha. Så jeg har også to spesielle personer bakpå her, som har hjulpet meg i karrieren. Så jeg vil ha med de på hjelmen hele tiden. Ellers er det et istema, ettersom mye av oppveksten min har foregått på is. Og ja, ellers et klint og fint design. Ok, da er vi på Spa. Vi skal se paraden hvor de kjører over 60 GT3-biler inn til Spa sentrum. Det er de beste GT-sjåførene i verden som skal kjøre gjennom paraden her. Litt synd man ikke får delta selv, men vi får stå her og se på hvert fall. Hjemme fra løpet på Spa, det var et veldig kaotisk løp til å begynne med. Også ble det snudd om og ble ganske positivt. Treningsbasene ble avbrutt av rød flagg på grunn av ulike krasjer ute på banen. Og vi fikk egentlig, ja, stort sett, jeg tror jeg fikk rundt 6 runder før jeg skulle ut på kvalifisering på Spa, som er en helt ny bane for meg. Og så klart jeg visste at det kom til å bli veldig vanskelig. Mye trafikk, og teamet bomma også litt på dekktrykket, som gjorde at jeg klarte ikke noe bedre enn 19. plass totalt. Løp 1 startet Damian, startet på en 30. plass. Han ga meg bilen på en 30. plass. Jeg kjørte meg opp til en 14. plass, så på 20 minutter kjørte jeg meg opp, ja, jeg er ikke spesielt god i matte, men 16 plasser ble det vel. Så det var vel et av de beste løpene jeg har kjørt noen gang, tror jeg. Mye kule forbikjøringer, og hadde egentlig utrolig bra fart i bilen. Fikk det begynte liksom å funke litt ut i løp nummer 1. Løp 2 startet jeg, 19. plass, som var den kvalifiseringen jeg hadde tatt. Det ble en 10. plass totalt, og en 4. plass i vår klasse. Så må jeg egentlig si oss veldig fornøyd med det. Jeg kjørte oss opp fra 19. til en 10. plass, og Damian tok bilen i mål på den plasseringen. Så jeg vil si at alt i alt så ble det et veldig bra løp, hvis man tenker på vår performance og våre prestasjoner, sett bort fra et veldig dårlig kvalifisering. You know my heart goes crazy.